Hjertelig. Velkommen til Radio Nordre Media! Og velkommen tilbake til Filmklubben. Robin, du har enda flere filmer å anbefale. Ja, faen, hvem skulle tro det? 16 episoder. Det er helt sykt. Er det noe tema i dag, da? Tema i dag er forelskelse. Ja, forelskelse. Alle disse filmene har noe med forelskelse å gjøre. Og for å starte dette kjærlighetsballet vi skal inn på, så skal vi til 2004. Til TV2 Sumo og filmen Bare Bea. Ja. Bare Bea er en ungdomsfilm som handler om at alle får pult. Men ikke Bea. Hun er den eneste i venninnegjengen som ikke har ligget enda. Og nå du som... Du får pleise seg sammen med Sigurd. Ja. Brumt. Så da må jo Bea få lov til å ligge. Men Bea er stormforelsket i skolen kjekkas. Men hun kan jo ikke miste jomfrudommen til han. Så hun må forte seg å ligge med en annen. Før den store festen. Avslutningsfesten. Så det kan man si er bare Bea, uten å spoile for mye. Også en veldig fin film, en veldig koselig film. Koselig! Og så skal vi til en film som faktisk du kan se på Vimeo. Jeg har aldri anbefalt Vimeo før, men den er lagt ut av regissøren selv. Så da er det lov. Da er det lov. Og wow, hvem bruker Vimeo? Nei, vet du faen. For de som vil se den, så kan de se den på vimeo.com/11753290. Og filmen Den brysomme mannen. Den brysomme mannen? Den brysomme mannen er en helt fucka film. Ikke sånn Sebastians verdenføker som jeg anbefaler for noen episoder siden. Men litt mer sånn, den får deg til å tenke litt. Fordi det handler jo litt om døden. Vår mann, den brysomme mannen, spilt av Trond Faust og Aurevåg, havner på et helt merkelig sted. Hvor ting er helt rart. Det er sånn, alt er så følelsesløst. Alt er liksom så robotaktig. Ja. Så prøver han her å finne ut av hvor langt kan han tøye grensene når det kommer til både jobb, privatliv og samliv. Og hvorfor er han egentlig på dette merkelige stedet? Og det gjør han til den brysomme mannen. Han blir så brysom at. Verden. Yes. Fra 2006 da. Og med kjempeflinke Trond Tausa i hovedrollen. Og så skal vi til 2006 igjen. SF Anytime er plattformen, og filmen er Kalde Føtter. Nei, jeg har litt Kalde Føtter akkurat nå. Kalde Føtter handler om en vennigjeng. Liksom Christer, Kalle, og jeg husker ikke hva han het, men han har i hvert fall spilt av Kalle Hellevang Larsen. Kalle fra Raskan. Og det handler da om at Christer skal gifte seg med... Nei, der går det litt for frem. Det er en annen som skal gifte seg. Men i det bryllupet så frir Christer til Trine. Og Trine. Kalle er jo forelsket i Trine. Da blir det et trekantdrama hvor Kalle prøver å stjele Trine fra Christer. For Christer har et problem. Han klarer ikke å ha sex. Han... kommer for tidlig. Han kommer før han får puttet den inn. Ja, det er litt sånn som Jim i American Pie. Ja, det kan du si. Så det er liksom, hvordan skal han løse det problemet? Og klarer Kalle å stjele Trine? Og hva har Kalle Hellevang Larsens karakter oppi alt det å gjøre? Vel, det finner du ut av hvis du ser Kalle Føtter. Yes, jeg er Kalle. Kalle. Ja. Og så skal vi til det må jeg få se.
Det må vi få tatt oss. Den må du se. Jeg har den på DVD, så vi kan se den sammen en gang, hvis vi vil. Yes, jeg bare skriver det. Robin har den på DVD. Robin har DVD. Har den med. Ja, men kan jeg bare ta og gjøre det senere i kveld, vet du? Ja, kanskje det. Jeg har også bare BA på DVD, så... Mm. Vi skal til 2011, og en periode trodde vi var ferdig med på 90-tallet. Men det er nok gjort mer for å gjøre et lite hån mot 90-tallet. I 2011 så kom det en film som heter Hjelp, vi er i filmbransjen. Og nå er det jo ganske mange år siden vi sluttet å ha hjelp til alt mulig. Hjelp til juleferie, ja. Hjelp jeg får svigers på besøk, hjelp jeg gjorde naboen gravid. Det er liksom... Vi har hatt noen rare norske oversettelser. Sånn som, vet du hva Dirty Dancing ble kalt på norsk? Hjelp vi danser? Nei, snuskedans. Wow. Så liksom, vi har en tendens til å ha så jævlig rare oversettelser, men Hjelp vi er i filmbransjen, en hel norsk film, med blant annet Odd Magnus Williamson og Henrik Todesen, kjent fra Torsdag kveld fra Nydalen, som handler da om Henrik Thoresen sin karakter, han vil ha et ligg. Han vil bare pule. Så de setter opp en fake filmaudition. Men når han da treffer denne damen og blir forelsket, så sier han, du får rollen. Når de egentlig ikke skal lage noen film. Så da må de jo søke filmstøtte og skrive et manus, og det hele blir bare en hel mølje. Men du får liksom se baksiden av filmverdenen, for det er gjort ganske sånn. Jeg har vært på noen, ikke så mange filmsett, men jeg har vært på mange tv-seriesett. Og det er jo ganske likt. Så det er liksom, du får ganske godt sånn innblikk, en sånn parodisk innblikk i hvordan det er bak det å lage en film. Ja. Så den kan du se på SF Anytime. Den nå må jeg få satt og sett, siden den virker gøy. Det kan du ikke. Mener du også har den på DVD? Så det kan du skrive opp. Jeg tror jeg har den. Du får ta og lete opp masse av DVD-er. Alle sånne filmklubben DVD-er. Bare, her har vi boka med liksom filmklubben DVD-er. Nå skal vi se på Discord. Nå setter vi oss ned en hel kveld. Du har ikke noe valg. Vi skal se 10 filmer på en kveld. Da går vi til døra. Men jeg er veldig giret på noe film i kveld i alle fall. På grunn av at det er jeg med på. Med liksom snacks og liksom film. Det er en killer combo. Det kan vi få gjort når vi har spilt inn denne episoden. Så, skal vi også til 2011. Og kan du tenke deg, hva var det Norge tenkte med å legge ut to hjelpfilmer på samme år? For nå skal vi se Hjelp, vi er russ. Hjelp. Hjelp, det kan du si. Og så på SF Anytime. Hjelp, vi er russ handler om en bitteliten videregående skole. Hvor outsider-gjengen starter sin egen russebuss. Er han mindre enn Allerud? Ja. Jeg tror det er sånn 5 folk på bussen. Wow. Det er sånn en... Det er kanskje litt stygt å si, men det er sånn en innavlsbygd. Sånn en langt ut i gokk. Ja, I see. Så det er liksom det er en sånn type videregående skole. Det er rett og slett sånn som Utsira, blant annet. Bare der har de ikke egentlig en videregående skole. De må jo til Haugesund for det, men... Ja, ok. Jeg skjønner. Sant? Og de vil jo så gjerne på landstreff Stavanger, som er alle russers kåte drøm. Hvor ja. Du kan basse i fitte, hvor musikken er så høy at du må gå til høreapparatspesialist etterpå. Dit vil de. Men det skal vise seg å bli litt vanskeligere å komme seg til LS enn det de først hadde trodd. Ja. Altså liksom... Det må jo ha vært gjort for sånn parodi, men om vi fikk 2 hjelpfilmer i 2011, det er liksom, 1 er mer enn nok. Ja. Det var veldig spesielt, egentlig. Var det planlagt? Jeg vet at faen, nei, de er ikke laget av de samme folkene. Det er de ikke. Å hjelpe seg. Men, hjelp, ja. Mm. Så, for å oppsummere, Bare Bea fra 2004, Den brysomme mannen fra 2006, Kalle Føtter fra 2006, Hjelp, vi er i filmbransjen fra 2011, og Hjelp, vi er russ fra 2011. Ja, jeg fikk jo et lite innblikk til liksom greien med russ og sånt av biografien til Tix.
Ja. Da fikk man litt sånn innblikk. Den boken er veldig fin. Ja, den er fantastisk. Skulle bare ønske at det var Tix som leste den din. Ja, det er noe heldigvis Benjamin Helstad, som er jævlig flink. Og for å nevne Benjamin Helstad, han spiller jo også i Jakten på Nyrestein, som jeg anbefalte for litt siden. Det er han som spiller han der, altså, det hvite blodlegeme. Den sinte lille gutten som er forelsket i hennes skole. Wow, verden er jeg jo liten. Og så han som spiller i Ragnarok, Netflix-serien Ragnarok. Er det sånn rock som Ragnar liker? Ja. Nei, det er noen mytologi, men nesten. Ja. Etter for kjæringrock, så blir det Ragnarok. Men, da er vi jo i mål med en til filmklubb. Det er vi. Og da kan vi bare ta dagens visdomsord, som at det er gjort først som sist. Ja, bare kjør på, du. Jep. Det finnes to typer mennesker. De som overfører 199, og de som overfører 200. Ok. Jeg vil si, jeg er litt av begge deler. Jeg er sånn, jeg blir glad hvis jeg får 200, men du får faen ikke en krone fra meg. Den kronen skal jeg ha selv. Da er det jo type 1 her, i alle fall. Ja, men jeg vil gjerne få, hvis du skylder med 199, så blir ikke jeg sur hvis du får 200. Det er veldig greie ting hvis man får blant lånt penger fra noen, og da at de bare tar rundt opp den ene krona. Men selvfølgelig, hvis det kun har en 200-lapp, så skal ikke jeg klage på det. Jeg skal ha 1 krone. Ja, det er liksom at hvis du hadde skyldt med 199, så hadde det vært en 200-lapp. Altså, ja, nei, da hadde det gått ut. Jeg skal ha 1 krona! Jeg skal ha den til sparegrisen min! Ja, nei, men ja, kanskje man burde være litt flinke til å være litt snill og runde opp. 1 krona er jo ikke så mye. Ja, det er liksom, man trenger ikke å gjøre seg veldig til av det, liksom. Mens det er masse Karens på butikken som elsker det. Oh, ja da. Det er liksom bare sånn, ja, men hva med den siste kronen da, eller? Noe sånt. Da blir det bråk. Men i alle fall, takk for at du hørte på, enten om du hørte på live på Twitch, eller opptak på Spotify, iTunes, YouTube, hvor enn du liker å høre på, podcast. Sjekk ut linken i beskrivelsen, spesielt discord.nordromedia.no. For der kan du snakke med meg og Mathias og hundrevis av flotte andre golfer. Du kan spille med oss, chatte med oss, kanskje du kan finne en ny venn i introduksjonsrommet der du kan dele dine felles interesser. Eller så kan du prate skitprat inne på hovedchatrommet. Ja, og introen og outroen, den er laget av Katrine. Hjertelig. Farvel fra Radio Nordre. Media! Woohoo!